Tusen takk, Jesus, for at du minner oss på igjen og igjen at du er trofast. Og du er ikke bare trofast, men du er fast. Du er fast i vår tro, så er du klippen. Men du er den vi virkelig kan klynge oss til, som virkelig er stødig, og som ikke forsvinner ved første regnskyll. Det er deg vi stoler på, Jesus. Takk for denne kvelden. Takk for de som er i rommet her, og de som ser på hjemme. Takk, Jesus, at vi kan få lov å velte av oss alt som tynger, som har satt seg fast, og så kan vi feste blikket. For du er trofast. Amen. Amen. Godt å være her. Det er liksom noe med dette landskapet som vi beveger oss i, sånn åndelig sett, og man kjenner på det at det er fortsatt en kamp om Guds menighet. Det er fortsatt en kamp om folket, men vi vet hvem som har seiret. Og vi er på seierslaget. Og jeg tenker på det at jeg har fått noen sånne som har mener at vi bør slutte å samles. Vi må slutte å samle oss. Vi må gå foran som et godt eksempel. Og slutte å samles. Og forkynnere og ledere må slutte å samle folk. Fordi at vi må ta til vettet. Og da svarer jeg, det står ikke i min bibel. Står det i din bibel? Hvem ga oss, noen av oss, rett til å sette Bibelens ord til sides? I forhold til hva vi hører i media. Hvem har gitt oss tillatelse til å si at det gjelder ikke nå? Hvem har sagt det, at nå får du ikke lov til å legge hendene på de syke? Hvor står det? Hvem har sagt at du ikke kan holde rundt de spedalske som Jesus gjorde? Hvor står det? Jeg kan kalle meg trassen, men Bibelen er min rettesnor. Jesus er min Herre, og han har fortsatt det, og han kommer fortsatt til å være det. Og jeg kan sikkert både hilse med både tær og med knær og opp til, og jeg vet ikke hva, men du verden, altså Gud er fortsatt Gud, og Bibelen er fortsatt min rettesnor. Vi lever ikke spesielt, og dette har aldri skjedd før. Vet du, opp igjennom, Guds folk har erfart både pest og sykdommer, jeg vet ikke, alt mulig der. Vi har blitt slått, vi har blitt piska, vi har blitt torturert, vi har blitt slengt hit og dit, men ikke gått på kompromiss med Guds ord, så hvorfor skal vi gjøre det nå? Hvorfor nå? Hvorfor skal ikke ordet holdes enda høyere opp? Og så sa de at vi må ikke dra og reise og evangelisere nå, for det er farlig. Ja, men herligheten, mennesker dør der ute! Uten å kjenne Jesus! Min Bibel tillater ikke meg, eller deg, å sitte hjemme nå og vente på at dette skal gå over. Nå er det på tide vi våkner. Hadde vi våknet litt før, nå er jeg beklager, men nå fyrer jeg litt. Da hadde vi våknet litt før, så tror jeg dette er spettakladet der meg litt før. Vi må se å få gjort det vi skal gjøre, så Gud kan få tatt gjort sitt gjennom oss. Jeg måtte bare ha det ut. Rett og slett, for liksom når jeg kommer her, så det som de snakker om, det jeg går forbi, er liksom dette fæle greiene. Dette er viruset som jeg ikke vil kalle med navnet engang. Vi snakker om Jesus. Han er mitt sentrum. Han har jeg festet blikket på. Han har jeg trua på. Og det er sånn, jeg begynner å bli for mer og mer sansen som Mr. Smith Wigglesworth. Er det noen som vet hvem han er? Yes. Han, altså det var flere ting, men en av de tingene som han gjorde, det var det at han fikk besøk av en herlig broder, en gudsmann, og sjo og hei. Men han kom da med aviser med nyheter under armen, og kom skulle på besøk, banka på døra, titt hei. Og så sier Smith Wigglesworth, du får lov å komme inn, men den der, den er på utsida. Halleluja. Meg og mitt hus. Meg og mitt hus. Det der greiene til deg skal det ikke nå. Ja, altså, er vi Guds folk, eller er vi ikke Guds folk?
Hvem har gitt oss tillatelse til å sitte og gjemme oss bak stolen på et eller annet vis og skjelve? Vi har ikke fått tillatelse til det. Vi har ikke det. Og det er, ulydighet, for å si det på godt fransk. Våkn opp, du som sover. Og Kristus skal lyse for deg. Ok. Ja, jeg måtte bare... Altså, jeg føler meg... Fordi jeg har vært på reise nå i flere uker. Jeg har vært hit og dit som en annen pingpongball, og jeg føler meg som dette greiene. Det bare... Det jager etter meg. Overalt dette her virusgreiene, og jeg bare sier, stopp, i Jesu navn. Nå er det slutt. Denne helgen her, det skal være via til Jesus Kristus. Helt og holdent. Helligånd skal få lov til å gjøre akkurat hva han vil, og hvis ikke du tåler en klemme fra den Helligånd, så er du på feil plass. Så skal jeg respektere deg, men altså, jeg tror på Bibelen. Enkelt og greit. Ok. To skriftsteder, bare sånn at vi har liksom dette lovlig. Vi skal i salme. Salme 27. Skal vi lov å blede av den, da? I Bibelen. Det er i Bibelen, da. Han er etter jobb. Er ikke det herlig at han er etter jobb? Synes det er helt nydelig alt dette klager i, og så kommer han. Skal vi se. Salme 27 sier veldig mye nydelig. Takk, Jesus. Det var ganske sånn spesielt, for at jeg synes sånn midt i mellom alt vi gjør, så i går kveld så gikk jeg på do, og så på do, det er det fineste kontoret, det er på porselensavdelingen, jeg får så mye åpenbaring der. Jeg vet ikke, det handler kanskje om at jeg har vært småbarnsmamma på et tidspunkt, så jeg har liksom visst tro på det, så bare lastet han ned, i hvert fall tre prekener, som han sa at dette er for sotla. Yes? Ok, salme 27. 27. 27. Er det noen som er i tvil om hvor vi er? Nei, har du gått deg vekk? Det er ikke min skyld. Av David! Herren er... Ikke kommer til å bli. Herren er mitt lys og min frelse. Hvem skulle jeg frykte? Herren er mitt livs vern. Hvem skulle jeg engstes for? Når ugjerningsmenn kommer imot meg for å sluke meg, mine motstandere og mine fiender, så snubler og faller de selv. Om en hær leirer seg imot meg, frykter ikke mitt hjerte. Om krig reiser seg imot meg, enda jeg er trygg. En ting har jeg bedt Herren om, og det søker jeg etter. At jeg må bo i Herrens hus alle mine livsdager for å skue Herrens prakt og grunne i hans tempel. Nam, nam, nam. For han gjemmer meg i sin hytte på den onde dag, og han skjuler meg i sitt skjermende telt. På en klippe fører han meg opp. Nå løfter jeg mitt hode høyt over mine fiender rundt omkring meg. Jeg vil offre jubeloffer i hans telt, og jeg vil synge og lovsynge for æren. Herre, hør min røst når jeg roper. Vær meg nådig og svar meg. Mitt hjerte holder fram for deg ditt ord. Søk mitt åsyn. Herre, jeg søker ditt åsyn. Skjul ikke ditt åsyn for meg, og støt ikke din tjener bort i din rede. Min hjelp har du vært. Slipp meg ikke og forlat meg ikke, min frelses Gud. For min far og min mor har forlatt meg, men Herren vil ta meg opp. Herre, lær meg din vei og led meg på den rette sti for mine fienders skyld. Overgi meg ikke til mine fienders mordlyst, for falske vittner står opp imot meg, og de fnyser av vold. Og om jeg ikke trodde at jeg skulle se Herrens godhet til det levendes land. Nå har han klaget seg ferdig. Så kommer det verset jeg er ute etter. Vent på Herren! Vær med godt mot! Ditt hjerte være sterkt! Ja! Vent på Herren! Det er det verset jeg er ute etter. Jeg måtte liksom lese alt sammen, da, sånn at du virkelig kunne grugle deg rundt denne elendigheten. Og så står det, vent på Herren! Vent på Herren! Vær med godt mot! Ditt hjerte være sterkt! Ja! Vent på Herren! Og så skal vi vippe litt over i, det er en henvisning der til Salme 130, vers 5. Skal vi ta med den nå. Bare sånn som vi har liksom to steder her. Salme 130, 130. Jeg håper ikke du roper bingo nå. Vers 5 så sier han,
Jeg venter på Herren. Min sjel venter. Jeg setter min lit til hans ord. Og så er det fortsatt videre. Min sjel venter på Herren. Og neste er også vent på Herren. Her er det, tar du et hint? Tror du han prøver å si vent på Herren? Jeg tror sånn cirka. Ok, det tror jeg kanskje kan være det vi skal lese i Bibelen hittil. Det kan hende jeg kom på noe mer, så har Bibelen klar. Hvis det skulle være, det er viktig å være bevepnet. Det uttrykket jeg er ute etter er dette her, vent på Herren. Og det tror jeg vi har misforstått så enormt, akkurat det med å vente på Herren. Så jeg har tenkt å ta meg noen runder på akkurat det med å vente på Herren. Fordi at vi tror å vente på Herren er å sitte musestille. Kanskje til og med solke litt. Kanskje til og med være i stillhet, dra på hytta et eller annet sted og sitte og liksom i stillhet og kanskje til og med prøve å faste litt, eller altså et eller annet greie. Altså, det betyr at vi skal liksom ikke gjøre noe som helst. Vi skal liksom bare vente. Og der sitter vi da, på venteværelset. Fru Hansen, vær så god. Vi venter, men ordet vente. Hvis ikke jeg har misforstått bibelkommentarer og ting og tang, så ordet vente har flere betydninger. Det er ikke å sitte i stressresten og vente. Det er ikke å sitte i godstolen og vente. Det er ikke å sitte i menighetslokalet og vente. Det er faktisk noe som ligger dypere her. Det ordet vente, det betyr flere ting. Og det er to ting som jeg synes er så artig, fordi at de tingene, de tenker ikke jeg på, har noen sammenheng i det hele tatt med akkurat det med å vente på Herren. Og det ene, det er, jeg vet ikke om jeg greier på en måte å forklare det ordentlig. Det ene beskriver selvfølgelig du har ventet og ventet og ventet og jeg har ventet og alt dette, du kan bøye det alle veier. Men så har du også dette her med at en måte å vente på, for her er jeg ute etter måten du venter. En av måtene er, det er å danse høyt i piruetter. Har du ventet sånn noen gang? Du venter, altså du hopper opp, og du snur deg rundt i en piruett i lufta og lander. Har du prøvd det? Nei. Nei? Ikke det? Gud, han gjør det når han fryder seg over deg med jubelrop, så spinner han rundt sin egen akse på det viset. Dette ordet det er veldig rart, fordi det kan oversettes sånn i en sammenheng, og det betyr at du venter, altså kan du si, du er aktiv i det du gjør, altså du lovpriser, du er aktiv, du danser for Herren, og så i det du, altså hvis du prøver deg på det, nå skal ikke vi tar ikke øvelsen her akkurat nå, men det ville være ganske, for eksempel hvis du gjorde det nå akkurat der hvor du sitter, for eksempel, hvis du plutselig hoppet høyt og snudde deg, spant i lufta og ned igjen, så måtte du tenke på hvor du landet. Der landet jeg rett på Anita, vet du, var jo også i sammen. Å nei, nå snubla jeg i skoene til Solfrid som står borti her. Eller, altså, det er bare aktsom på hva, hvor, hvem, hvordan, på en måte. Det handler om, det er noe med at du er i en slags forventning, en slags tilbedelse, en slags aktiv greie, hvor du er aktsom. Og det er litt vanskelig å forklare det sånn ordentlig, for jeg har ikke prøvd det der. Jeg har ikke den spensten lenger. Jeg skjønner ikke hvorfor det. Jeg kan jo ha noe med at jeg har passert 25, jeg er ikke helt sikker. Jeg vet ikke, jeg har ingen annen sted. Trampoliner er kanskje kjekt å prøve på og sånt. Jeg vet ikke, men vi har vel pakket ned for vinteren. Men i hvert fall, den andre biten som jeg har lyst til å snakke om er bare kort. Det er ikke der jeg skal dvele. En annen måte å vente på Herren, altså vente, det sammenlignes, nå er jeg sikkert på veldig tynn grunn, fordi at vi har en jordmor i rommet, men det brukes å føde. Hva? Å vente på Herren, handler det om å føde? Ja, det er jo en veldig rar oversettelse av dette ordet. Men det som er det at når, Bibelen, den bruker den der feminine biten på det, på en måte, på dette med at
Det er noe som i vente, altså det noe som skal skje, det noe, alt jobber imot det, det uunngåelig, du vet at det skjer, du vet bare ikke liksom eksakt klokka 2:00 eller et eller annet sånt, men du vet at det skal skje, det en aktiv arbeid i det at du jobber med mål i vente. Du venter på, du vet at noe kommer, du vet at noe skal fødes, du vet at dette kommer, men det en aktiv, det noe som du nesten ikke på en måte, altså, vi som damer som har født barn, vi vet at kroppen den jobber av seg selv. Det klarer ikke å la være, det noe som kommer. Og det der med å aktivt ha forventning, altså vent på Herren, det betyr at å fest blikket, og ha forventning og arbeid på en måte som gjør at dette noe du har full fokus på. Du, altså for eksempel, altså, kanskje litt merkelig bilde for de som ikke har vært med på det, men altså, en kvinne som føder ikke opptatt av hvem som president akkurat da, eller hvem som ikke det altså? Klipp på meg, altså, hvor mange det som ligger på sykehuset nå? Nei, det en ting som står i hodet, det akkurat det. Det ikke noe annet som tar fokusen av noe som er slag, og jo nærmere bønnesvaret kommer, jo nærmere, jo mindre interessant omgivelser. At nei, gud, det grønne gardiner her, altså, skal jeg ha grønne gardiner, altså, jeg får noe vekt i seg. Det ikke det, liksom. Det ikke viktig, liksom, han så dårlig stole på det menighetslokalet. Det er ikke sånne ting. Det dette som man har festet blikket på, dette som i fokus. Altså, vent på Herren med en sånn type hjerteinnstilling. Klarer jeg å få sagt det ordentlig nå, så du skjønner hvor jeg vil hen? Ja. Og dette med, altså det står jo flere steder dette med å vente på Herren. Og vi har tenkt liksom, ja, nei, men da setter vi oss ned, da, så tvinner vi tommeltotter, og så venter vi. Det viktig å vente, vet du. Og så åndelig jeg jeg venter på Herren. Jeg venter på bønnesvar. Jeg venter på at han skal tale. Altså, og det liksom, det høres så hellig ut. Men hvis du bare sitter der apatisk og venter, så ikke det den type hjerte Gud har da, i forhold til dette med hva han ønsker å gjøre. Og mange som får møte, ja, jeg lengter etter å bli døpt i den hellige ånd, eller jeg lengter etter å få en ny jobb, eller jeg lengter etter å, at ungene mine skal, altså det så mye vi lengter etter, det masse vi lengter etter. Men det sånn, ja, men da venter jeg da. Jeg sitter her. Du vet hvor jeg den. Her jeg. Men Gud, han har alltid i ordet hans, så ligger det alltid en invitasjon. Det alltid en invitasjon. Det alltid en gang, kom til meg. Det alltid, når han gjemmer seg, så det jo ikke for at han gjemmer seg, det jo for at han vil at du skal finne. Det jo ikke for at han liksom, nå gjemmer jeg meg, jeg vil ikke at du skal se meg. Nei, jeg har ikke tenkt å ha noe med deg å gjøre. Nei, han sier, kom og finn meg, kom. Ikke sant? Når han skjuler sitt åsyn, så det for at du skal gå der og bare, hallo, hvor du? For å søke hans åsyn. Ikke sant? Når han virker som han langt borte, så han jo ikke langt borte. Han der, så bare venter han på, liksom, det er jo ikke, altså, han venter jo på oss. Han gjør det. Han har gitt oss ord, han har gitt oss alt, han har gitt oss kraft, han har gitt oss alt, han venter på oss, han. Men det å vente aktivt da, ok. Vi trenger ikke å slå opp, jeg kan ta det sånt på. Har dere hørt om, det har dere helt sikkert. Han der, ja, skal vi se hvilket navn skal vi bruke på han da, Elias. Skal vi prøve det? Ja, for at det jo Elia og Elias og det. Vi prøver Elias. Ikke sant? Elias, profeten Elias. Han var jo vanvittig i tegn, under og mirakler, og en mann som ble brukt mektig av Gud. Han hadde mye rart for seg, det synes jeg virkelig, men han var mye opp og ned. Men så var det på et tidspunkt, så skaffet jo han seg på Guds befaling en disippel, Elisa. Ja? Elias og Elisa, sier jeg det riktig. Dere skjønner nå at dette to forskjellige. Ja. Så Elisa, eller Elisha, er jo da læregutten, sant?
Og han går sammen med profeten og blir lært. Han utvalgt, han kalt, han har en salvelse, han utvalgt. Og det som skjer jo det at når det begynner å nærme seg liksom denne tida hvor profeten skal reise til himmels, ta himmelsbretten, så sier Elisa, han kommer med et veldig spesielt ønske. Dere kjenner til det ønsket. Han sier at, liksom, at han ønsker at han vil ha en dobbelt del av salvelsen til Elisa. Til Elia. Sofie, nå må du holde tunga rett i munnen. Ja. Elias. Elias. Takk. Han vil ha en dobbelt del av salvelsen. Men er det opp til Elias å gi? Nei. Han kunne kanskje gi den salvelsen han hadde. Det har det i deg. Det kunne han. Men en dobbelt del? Det hadde ikke han makt til. Det hadde ikke han muligheten til. For et spørsmål. For et utrolig sprøtt spørsmål, egentlig. Å få en dobbelt del. Og Elias han sier jo det at det er jo en veldig vanskelig ting du ber meg om. Altså dette her er jo egentlig noe du... Men så har det tydeligvis hørt litt fra Herren da, så han sier at men! Hvis du ser meg. Altså har blikket festet på. Hvis du ser meg når jeg blir hentet. Hvis du da ser meg. Da skal du få det du ber om. Oppdraget fra det punktet til læregutten er å holde øynene, feste blikket. Jeg tror nok det at han Elias var sånn, ja, men jeg skal bare på do en tur. Ja, ok, jeg blir med. Ja, nei, nå skal jeg legge meg. Ja, jeg sitter her. Du ser på, glanner på. Tenkte jeg det der, liksom, altså, ligger og sover, så åpner jeg sånn. Er du her fortsatt? Ja. Feste blikket på, vente på, vente aktivt. Bestemme seg for at jeg slipper deg ikke av synet. Jeg har bestemt meg, jeg slipper ikke dette av synet, jeg har bestemt meg. Du sa at hvis jeg ser deg når du reiser, ok? Så prøver da profeten å si at ja, men jeg skal bare bort her en tur, jeg bare blir her så lenge. Å nei du, du lurer ikke meg. Nei, jeg blir med deg. Jeg skal være med deg. Det er ikke snakk om, uansett hvor Elias prøver å gjemme seg, så er denne gutten der og bare, ser deg? Jeg blir ikke fettet på deg. Det er aktivt vente. Og aktivt vente på det som er lovet. Og aktivt bare bestemme seg for, og ha målet for øyet, bestemme seg for det han har sagt, sånn er det, og det går jeg for. Ikke la seg avlede av alle andre greier. Ikke engang når profeten selv sier at, nei, men bli her. Han burde jo være lydig da, ikke sant? Men han var ikke da. Bli her. Nei. Denne ventingen på dette som skulle komme, det var en aktiv venteprosess. En aktiv venteprosess. Og jeg tenker at, hva venter du på? Har du koblet på fokuset og aktivisert deg så du faktisk er sånn at jeg har bestemt meg, jeg slipper ikke dette av synet på noe som helst vis. Jeg har blikket festet på det Gud har lovet. Jeg tror det at da går vi oss ikke bort så ofte. Og det som skjer er jo denne dagen kommer, ikke sant? Og de vet jo ikke dagen og timen, de har ingen anelse egentlig. Og plutselig denne dagen så kommer det jo da, ikke sant, ildvogner, og det er jo et voldsomt, massivt greie som fartøy som kommer da for å hente profeten. Er det ikke det? Men hvis du leser det, og du bare leser det senere, så ser du at Elisha, altså han, disiplen, han har ikke blikket festet på det tegn under og mirakler på ildvognene. Han har ikke blikket festet på dette fantastiske synet av Gud kommer med ild og vogner og alt dette. Nei, han er sånn, få vekk det her, jeg må få blikket festet på Elias.
Jeg må bli ikke festet på han. Det er ikke det han er opptatt av. Han er opptatt av det som hester og vogner får. Så han har blikket fordi at det var det. Altså, ikke la deg avlede av alle slags rare, hellige, flotte, fine ting. Uansett, ja, det er Gud. Men det har noe med det å ikke flytte fokus. Og vente aktivt. Ikke flytte fokus. Selv om det skjer noe annet. Ja, du kan bli liksom, wow, Gud, det er nydelig det du holder på med. Men jeg har dette for øye. Dette for øye. Ja. Amen. Og det som skjer er jo det at han holder øye med, så han ser i det profeten drar. Og det som det ender med, er det at da slipper profeten kappa. Og så får han det han har bedt om. Jeg tenker på dette her med bare å feste, altså, ha fokus på det du har bedt om, og ikke la noe, altså hvis Gud har gitt deg et ord på det, hvis du har et ord i Bibelen på det, at dette er ditt. For eksempel sånne ting som la oss si at dette med for eksempel å be for syke, da, å bruke en sånn ting. Hvis Gud har sagt det, hvorfor lar vi oss avlede? Har ikke Gud sagt, dere skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbreda? Ja, men det skjedde ikke, skjønner du, så da fant jeg på noe annet, ja. Hvem har gitt oss tillatelse til å utelukke skriften, bare fordi at vi ikke på en måte venter aktivt? Å vente aktivt, og gå på det aktivt. Og Gud, han gir oss alltid en sånn invitasjon til å finne han og ha blikket festet på han til enhver tid. For å, altså, den som leter, han finner. Den som banker på, altså fokus. Hvor er fokuset til Guds folk? Vi har latt oss avlede nå av alt mulig rart av støy og virvar. Mens Gud, han sier at, vet du hva, fest blikket, fokuser. Og det står jo noe om dette her med at vi løper altså da med blikket festet på ham som er troens opphavsmann og fullender. Og det er Jesus Kristus. Feste blikket der hvor det hører hjemme. Uansett hvordan du stormer, fest blikket på Jesus. Uansett hva det er du ber om, fest blikket på Jesus. Ikke på predikanten, ikke på profeten, ikke på tegn, under og mirakler. Fest blikket på Jesus. Amen. Ikke la deg avlede av alle slags fantastiske mirakler og greier. Fest blikket på Jesus. Han er vår eneste kilde. Han er den eneste som kan gi deg det du trenger. Han er den eneste som alltid vil gi det rette svaret. Han er den eneste som vil gi deg en berøring av en hellig ånd. Han er den eneste. Altså uansett, ikke vik blikket og sett blikket og begynne å feste blikket på at det liksom, åh, det er jo så fantastisk, ikke sant? Med, altså Lisbeth synger jo så nydelig, så da, kan vi, da går vi til henne, for at du har sikkert en spesiell salvelse for et eller annet greier, eller, ja, ikke sant? Eller, ja, så herlig, liksom, med, vi har jo Gunnil her, ikke sant? Fantastisk misjonær fra på Island og greier, hun må jo ha en helt spesiell salvelse, så da må vi gå til henne, og så må vi jo kanskje en tur til Dan Gjøran, få en sånn tekniker salvelse og litt til, og så må vi liksom, altså skjønner du, hva er det for noe vas? Hold blikket på Jesus. Amen. På Jesus. Med blikket festet på Jesus. Det å vente på Herren, det er ikke å bare sitte passivt og vente på at stormen skal gi seg. Peter gjorde ikke det. Hvis det er deg, Herre. Det var ikke sånn. Hvis det er deg, Herre, så kom opp i båten, så vi kan snakke litt sammen, du og jeg. For jeg synes egentlig det er litt ordentlig å være. Det er tørt og fint her, skjønner du? Hva så fint vi har gutta her, og til og med noen av disse damene som er med. Og liksom, nå kommer vi så fint. Vi har til og med litt brød oppi her, og sikkert noe å drikke på. Og så hvis du tørst, kanskje det er jo sikkert til noe. Og så, det var ikke det mye mer koselig her. Kom nå hit da, Jesus. Du vet jo det at vi er jo gutta dine, vi. Her er det fint. Og så begynner vi å fortelle han hva han kan og ikke kan gjøre. Vi begynner å instruere han. Nå må du komme hit, Jesus, og rydde opp i denne saken. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har tatt meg selv i å be sånn.
Josef. Nei! Jeg har ikke noe rett til å kommandere han av noe som helst slag. Men vi har en sånn greie. Men altså, Jesus han sa til Peter. Kom. Og du vet, Peter, når han festet blikket, da var det umulige mulig. Jeg tror jeg at, i hvert fall personlig, så kjenner jeg at det her er det mer jeg har lyst til å prøve i. Mye, mye mer. Kanskje vi gir opp litt for lett. Vi ser liksom alle disse øyeblikkene. Hvordan er disse som var nære korset, de festet blikket på Jesus. Og da Jesus for opp til himmelen, så så de alle opp. De hadde lært seg på et eller annet vis at vi må følge med på ham, for vi vet jo aldri hva han går i. Og per dags dato så har vi jo ikke han i fysisk skikkelse. Men jeg driver fascineres for tiden av dette her som Jesus han sa, at det ser jeg med dere alle dager, og så drar du så dro. Men han er her. Kristi ånd. Hellig ånd. Det er han selv. Og vi må ikke dytte han ut av menigheten, vi må ikke dytte han ut av livet vårt, vi må ikke dytte han ut av det. Det står noe om dette Jesus sier, at han skal legge inn en kilde på innsiden som skal flamme fram til evig liv og til alt annet. Og det står noe om at det skal strømme på innsiden og ut, altså denne kilden. Og det er denne som han har lagt inn i oss, dette. Den eneste kilden som vi skal ha, som hele tiden løfter blikket vårt og setter det opp på Jesus. Og det er liksom stort sett det jeg tenker på for tiden, er dette her med at har vi sluttet å tro på Jesus? Nei, dere er vel sikkert veldig sånn hellige da. Men har vi sluttet å tro ham? Har Jesus sagt, eller har han ikke sagt? Er han vår Herre, eller er han ikke vår Herre? Er han den vi stoler på, eller er han ikke? Har vi sluttet å tro? Er det bare en sånn fin søndagsskolegreie som vi har, som vi tar fram en eller annen ukedag, eller et eller annet sånt, og det er akkurat det vi løfter opp Bibelen? Jeg kjenner på det at vi må feste blikket på Jesus igjen. Det er det eneste som holder. Ikke på titler, ikke på nådegaveutrustning, ikke på flotte tjenestegaver, ikke på alt mulig samfunn. Vi må feste blikket på ham. Og vi må ikke slippe ham av syne. Vi må ikke det, altså. Ikke la noen stjæle fra deg trua di. Den første kjærligheten. Jeg husker det, liksom, det er ikke så veldig lenge siden, nå husker jeg ikke at nå går uker og måneder, det går jo sur, men det er ikke så lenge siden jeg leste i åpenbaringsboken, så leste jeg brevene til menighetene og tenkte jeg har det så fint med Jesus og alt, det er så fint, så bare ev, så fant jeg ut, men jeg har imot deg. Ja, nesten i går. Jeg har imot deg. At du forlatt din første kjærlighet. Gjorde alle greiene riktig, hadde alle tjenester, gjorde alt riktig, absolutt alt, med den første kjærligheten. Og jeg husker indre i det, jeg er jo blant de som har muligheten til å huske hvordan Jesus var alt. Han var alt. Han var absolutt alt. Jeg var så forgapt og fortapt, jeg var helt borte vekk, det var liksom ingenting var interessant. Jeg hadde ikke lyst til å spise, jeg hadde ikke lyst til å drikke, man bør jo det da. Men han var mitt alt. Det var på innpust og utpust, jeg var på fisketur, og jeg ba, og jeg var på biltur, og jeg ba, og jeg leste, alt jeg var opptatt av var han, og jeg skjønner jo det at man kan jo ikke bare leve helt i en sånn gullfiskboble hele tiden. Men jeg lengter etter der hvor han er nok. Der hvor han er nok. Han metter min sjel. Han metter min sjel. Og det er
det er på en måte jeg kjenner at jeg venter aktivt på Herren. Det føles som på en måte det er noe i, det er som dette her med at det er noe i meg som på en måte er der, og jeg ønsker å ta med alle og de andre og inn i den her, at du vet hva, vi venter aktivt. Om du spinner rundt din egen akse, eller om du føler at du er midt igjennom fødsel, jeg ikke vet, jeg bare, altså det er jo enkelte som ja, nei, jeg skal ikke si det. Jesus må få lov å være Herre iblant oss igjen. Spør ikke om morgenen. Skal jeg dra på møter, liksom? Det var jo for meg, det var jo ikke snakk. Jeg synes det var for få møter, ja. Husker du det var sånn? Jeg var, når Jesus var midt i alt, jeg synes det var alt for få møter. Alt for få møter. Du kunne ikke begripe hvorfor skulle folk gå. Skal dere gjøre noe annet? Hallo, han har jo frelst deg. Han har jo gitt hele... Altså, jeg var kanskje litt fanatisk, da. Men altså, det er jo... Kan du si, jeg synes vi har vippet litt over i den andre kanten, da. Vi er jo apatiske i stedet for fanatiske. Og vente på Herren. Og vente aktivt på Herren. Det betyr å feste blikket med forventning. Med fokus. For vi vet at det blir som han har sagt. Det blir alltid som han har sagt. Og særlig når vi er i denne virustida, og jeg sier virustida, og jammer deg mye viruser. Og jeg sier igjen, hvem har gitt deg og meg tillatelse til å legge Guds ord til sies? Og annullere hva Guds ord sier. Hvem har gitt oss tillatelse til det? Vi må igjen fokusere på hvem som er Herre. Dere kaller meg Herre, men dere gjør ikke det jeg sier, sier Jesus. Og det er faktisk ganske alvorlige ord. Det er det. Og løsningen er alltid å søke ham. Og så sier han, dere skal få kraft. Og når dere får kraft, så vil dere få fokuset på rette plassen igjen. Altid. Altid. Det var en tid hvor det var, liksom, det var ikke snakk om, liksom, ja nei, vi kan ikke døpe, for det er ikke varmt vann, liksom. Og vi kan ikke be, for det kan hende noen hører oss, eller vi er så av sporet, folkens. Kanskje ikke det, da. Men jeg kjenner på denne trangen til å legge, altså, det står om at vi er avkledd. Det gamle mennesket og ikledd hos Kristus. Det står noe om det at den dagen du døpte deg, så ga du avkall på retten til å bestemme over ditt eget liv, egentlig. Det er Jesus som er Herre. Og det må oss aktivt søke hans vilje for veien videre. Det er vel det jeg på en måte skal runde av på. Og aktivt søke hans vilje. Det betyr ikke det at, ja, ja, ok, jeg setter meg ned her i 3 minutter nå da. Jesus, er du der? Nei, det er du ikke der. Nei, jeg tror jeg finner en eller annen som kjenner Jesus litt bedre eller noe sånt. Nei, det finnes ikke noen mellommann mellom deg og Kristus. Vent aktivt. Vent aktivt med fokus. Og når det gjelder dette her, jeg ser jo det når det er forbønn og sånn, man spretter frem, og så er det sånn, ja, nei, det skjedde ikke de første 3 sekundene. Nei, da går vi. Da har det ikke skjedd noen ting. Jesus er større enn våre, vi klarer egentlig å fatte på noe som helst vis. Og jeg tror det at jeg opplever på en måte hvordan Guds ånd bare sier at, vet du hva, nå må det være slutt på å sitte her i stressen. Nå må det være slutt. Nå er det liksom, hallo, mennesker dør der ute. Mennesker dør. Det betyr ikke nødvendigvis at du skal fly gatelangs som en annen tulling. Det er jo ikke det, altså de som har salvet seg til det, får gjøre det. Men kanskje du er kalt å be for dem? Kanskje du har kalt, altså du har dine greier, og gjør det da! Nå er ikke tida for å la hendene synke. Elisha
fikk bønnesvar. Han fikk bønnesvar. Han fikk dobbelt deg. Og det var ikke Elias som ga ham det. Det var Gud. Men han fikk det fordi at han var villig til å vente aktivt. Og ikke gi seg. Det står ikke noe om hvor lang tid det tok fra den første samtalen til han fikk det. Det står ikke noe om, ikke så vidt jeg vet. Men jeg tror det at Guds folk igjen, på engelsk så heter det en sånn Terry, det grønne heter, altså det å på en måte søke. I gamle dager så hadde man søkemøter. Det er kanskje noen som husker det. Altså det der med å bli, stå, vær, ikke gi deg, press deg inn på det at, vet du, for å, ikke for at Gud er vanskelig å finne, men fordi at det er vanskelig for deg å få fokuset. Og når du låser blikket på ham, så er alle ting mulig. Så å vente aktivt, det tror jeg er nødvendig. Rett og slett. Vi er utålmodige, vi er quick fix mennesker. Vi skal ha alt i går. Alt er liksom, altså jeg merker jo det selv, at det er liksom... Vi skulle spise i sted, og enda så var vi bare så utålmodige. Det gikk jo bare noen få minutter over, og vi bare... Hvor er maten? Altså, med en gang, var det sånn, det skal ingenting til for man vippes av pinnen, liksom. Med Guds folk. Salva, hellig presteskap, utvalgt for en tid som denne. Det er på tide å vente aktivt på det Herren har lovet. Og han er ikke sen med løfte, som noen sier. Men han har lovet oss veldig mye. Og Gud er ikke en Gud som kan ljuge. Det er så alvorlig at jeg nesten blir sånn, tenker kjære tid. Det er jo verre med hva jeg gjør. Hva har du gjort med det første møtet? Første møte? Du må jo også bli litt rød selvkanina. Ja, altså, du våkner på søndag. Og på søndag så nekta vi å forlade. Ja, vi er der, ja. Ja. Du vet du, ja, vi vet. Det er spesial. Vi vet hvordan det er. Men det som igjen, altså, i og med at vi er på vei inn i den nå, vi skal ha mulighet for forbønn. Og det, altså, jeg følger Bibelen. Det er den jeg følger. Altså, får du gjøre det du har fred for, men jeg følger Bibelen i forhold til disse tingene. Og jeg er også nøye på at jeg følger myndighetene, bare for å si det på det viset der. Jeg kommer her med 4 negative tester. Mamma synes jeg var veldig negativ. Så jeg for min del, jeg vet i hvert fall at jeg har ikke med meg noe sørfra. Ikke skyld på søringen nå. Nei. Men allikevel så er det sånn, så jeg følger forskrifter og sjekker med, og det skal vi gjøre. Sjekke og holde oss inn under. Men vår mal, den er her. Den er her. Og det må vi ikke, vi må feste blikket her, og ikke utenfor. Jesus er vår Herre, rett og slett. Og vi kommer til å være i verre stormer enn dette. Sorry. Det blir ikke noe bedre. Så derfor... Så må vi be for og med hverandre. Vi er nødt til å ta vare på hverandre. Vi er nødt til å holde sammen. Vi er nødt til å møtes. Vi er nødt til å hjelpe hverandre til å feste blikket på Jesus. Og når han er vår kilde, da er alle ting mulig. Rett og slett. Så da vet dere hva som skal skje. Jeg skal skru av den der dingsebomsen der. Jeg vet ikke, vinke til de som er hjemme. Ja, dere får ikke lov å vinke. De ser bare meg. Jeg skal skru av sånn at det blir så skinnerte her, vet du. Skinnerte. Ja, dialekt. Ja, nei, men Jesus. Jesus, jeg ber om at du tar tak i ansiktet vårt og løfter det opp imot ditt. Jeg ber om det, Jesus. Jeg ber om at du skal ta liksom, ordentlig tak. Liksom, ordentlig sånn, ta tak i ansiktet.
Og så løfter det opp imot deg, sånn at vi kan få se deg i øya og se at du er fortsatt den samme. Du er den samme som da vi møtte deg første gangen, og du er den samme som da vi leser om deg i første Mosebok, og du er den samme. Uansett så er du akkurat den samme. Og Jesus, du er rein. Og du er den som har sagt at du dekker oss. Det står at vi er skjult i Kristus, i Gud. Du er vårt skjold, du er vårt vern. Takk deg, Jesus, for at vi kan få lov til å vente fokusert, spesielt på at du skal innfri løftene i våre liv, og i menigheten og i Norges land, på alle vis. Tusen takk, Jesus, for at vi kan få lov å lene oss over på deg. Og så må du ha ettermøte med oss hele veien, også med de som er hjemme. Tusen takk, Jesus, at du fortsatt er vår lege. Du er fortsatt den som helbreder. Du er fortsatt den som setter i frihet. Du er fortsatt den vi har full fokus på. Jesus, vi gir deg frie tøyler. Jesu navn. Til Gud Faders ære. Amen. Takk, Jesus. Yes, da skal jeg skru av den dingsebomsen der, og så skal vi ha fest.